bare litt, snakke litt musikk også. Ja, den god. Da skal vi se. Vi fortsetter å snakke om tabellen i dag, og jeg fortsetter å stille deg noen spørsmål om det som vi har gått gjennom. Okay. Så hvis du har et verb «делать», vi har gått gjennom klassene 1 og 2 og 3a og 3b, sant? Mm. Da. Så hvis du har et verb som heter «делать», hva tror du ut fra utseendet? Hvilken av disse tre klasser det verbet kan høre til? Det ligner mest på første klasse. Det er en veldig bra løsning. Hva er det som gjorde at du tenkte slik? Mm, det slutter ikke på «åvat» eller «evat» eller «not». Mm-hmm. Det er bra. Men hvis du tenker også på klasse 3, hva er det karakteristisk der? «Not». «Not», ja. Åja, det er det du sa. Jeg hørte «åvat» bare. «Хорошо», «очень хорошо». «И как делать...» Jo, for øvrig, det må jeg spørre deg. Klassene, hva er hovedprinsipp som da ligger til grunn for inndeling? Det er jo virker som at det er basert på hva slags stamme de verbene får i nåtid og i fortid, og hvordan trykk fordeles. Jo, alt er bra, men det finnes... Det er litt diffust, synes du ikke det, du? Jo, det er litt diffust, kanskje, men jeg oppfatter det som at det er... det indeles etter hva slags... hvordan man lager nåtids... Hvordan man lager nåtidsstamme fra infinitivstamme. Det, den er bedre. Først, og så er det hvordan man lager fortidsstamme. Det er bedre. Mm. For hva vet vi om infinitiv stamme egentlig? Og det er bare å fjerne infinitivsmerket. Jo, jeg mener, hvordan er det regler for fortidsstammen? Er det et prinsipp som kan ligge til grunn for inndeling i klasser? Hvis du ser på den tabellen, hvor mange klasser som har egen stamme i fortid? Hvor mange klasser? En. Hvor finner du regelen for fortidsstamme? Det er nummer, det er her, det er liksom tredje sirkel. Ja, hva cirkel, står der hovedsakelig? Det var nesten at alle har bare infinitiv stamme ja. Som fortidsstamme. Ja, så hvis... Hvordan legger til... ja, liksom, så legger, hvis vi går ut fra det, så de fleste har infinitiv stamme som faller sammen med fortidsstammen, går det an å... Går det an å ligge og ha det prinsippet for å indele i klasser? Blir det, ja. Svaret er skrevet nei. Nei. Du ser jo det, sant? At de fleste er... Det blir jo bare veldig få klasser hvis vi gjør det. Ja, ja, ja. Ja, men jeg mente at det var begge deler. At det var både liksom, hvordan lager du nå til samme og infinitiv samme, og hvordan lager du for til samme og infinitiv samme. Det er for så vidt det til slutt til syvende og sist. Det er derfor det ble tatt med begge. Men hvis du ser på tabellen, så ser du fort at det er bare nåtids fremtidsstamme som er aktuelt, sant? Mm. Ja, jeg ser også at alle de... det skiller egentlig bare innad i klasser, med sånne undergrupper. Hva mener du undergrupper? Det er nettopp det jeg prøvde å si til deg. Det er ingen grupper her. Det er bare klasser. Jeg mener subklasser. Altså sånne underklasser, ok. Underklasser. Ja, skjønner jeg. Det, ja. Det stemmer. Ok. En del spørsmål angående tabellen. Hva betyr disse her ABC-greiene? Det handler om trykkmønster, da. Mhm. Og hva er hva? Ja, prøv å huske det, og se, for jeg vet at fasiten er på fasiten. Ja, men du kan gjerne se for meg Jeg tror A er at det er trykk i stammene hele veien. Stemmer, men før du går videre. Er det ulik innhold
i disse skjemaene i nåtid og fortid, eller er det samme? Ja, for noen skjema kan det være det. Hva? Hvilke? Det, kanskje. Unnskyld? Nei. Ja. Ok, jeg beklager. For C, kanskje, er det ulike. Ja, for C er det ulike. Ok, ja. Så... Ok, og hvor mange skjema er det totalt? Tre. Bra. Ok, altså A er i trykk gjennomgående i stammen. Hva med B? Jeg husker ikke. Men det er litt logikk i dette. Ja, jeg kan se da. Men før du ser... Trykkløs stamme i alle fall. Før du ser, altså sånn generelt, jeg kommer nok til å snakke om også trykk i substantiv, og det er veldig komplisert. Mm. Det er litt fint at hvis du sitter der og vet allerede hva jeg kommer til å si, nemlig at det er jo sånn at A, det er alltid stamme, og trykket kan være stammen eller renelse, sant? Mm. Så det er enten i stammen gjennomgående, og det er A for alle for øvrige, og B, det er gjennomgående. Ikke i stammen. Det vil si i... Endelsen. Nettopp. Så det er, disse to er helt like. Ok, når det gjelder C, for nåtid fremtid, så er det, hva er det for noen ting? Hva karakteriseres skjema C med? For nåtid så er det kanskje da trykk, kanskje trykk, kanskje etter trykk på en samme varje i form. Ja, tvertom. Ok, hvis du tar et verb, ja, det har vi ikke hatt, men skal vi se hvilket verb har du hatt med det skjema? Spesielskjema? Ja. Danut, for eksempel. Du vet hva det betyr? Danut? Da. Yes. Ja. Det er å holde på å drukne. Ja, det er det. Sånn at det blir «Я тону, ты тонешь, он тонет, мы тонем, вы тонете, они тонут». Hva er skjema? Det er trykket i stammen i alle former bortsett fra E-formen. Nettopp. Ja. Så det er det som er skjema C for nåtid. Hva er det jeg prøver å si til deg? Jeg prøver å si til deg at det ikke finnes sånne regelmessige klasseverb hvor du har trykket i stammen i jeg-person, og så plutselig også i endelsen i andre person, skjønner? Mm. Nettopp. Så det er det, ikke sant? Så når det gjelder skjema C for fortid, hva betyr det? Se for fortid betyr at det har med hundkjønn å gjøre, så det er trykkløs stamme i hundkjønn i fortid. Da, det stemmer. Ok, da får du bare fortelle meg hvis du har et verb. Skal vi se. Sortiravat. Da. Hvilken klasse er det? Det er andre klasse. Ja, kan du bygge nåtid stamme? Sertirui. Bravo! Og hva tror du blir skjema? Det vil si hvordan det bøyes i kjønn og tall i nåtid? Eller? Jo, altså trykkskjema bare. Trykkskjema. Det stemmer. Mm. Og ikke sant, det er veldig ofte sånn i denne klassen. Når du ser at det er jo ikke noe annet enn A der. Men vi må ha et lite forbehold. Så jeg tror jeg sa det til deg. Dette skjemaet er basert på bare nivå 1. Altså pensum i verbene i nivå 1. Jeg har ikke sjekket på flere verb. Nei. På altså de som har det. Skjønner? Jeg vet ikke om jeg sa det. Det er derfor jeg sier det nå. Om ikke igjen, så er det ikke så farlig.
Det betyr at det absolutt 100% riktig for alle verb som i pensum for elementært, basic og første nivå. Men når det gjelder andre og tredje, etc., så har jeg ikke sjekket. Men når jeg da sjelden gang må finne klasse for de verbene, så jeg har aldri kommet på at tabellen ikke riktig. Men det bare sporadisk sjekk. Bare som du vet det. Ja, ok. Ok, da går vi videre. Og i dag tenkte jeg å snakke om klasse 4 og om vi rekker klasse 5. Hvis du ser på klasse 4, så ser du at der det, for det første det grønn farge på begge klassene, og det som du sa i sted, det konjugasjon 2. Og hvis du ser på 4, på eksemplene, så ser du at absolutt alle verb der, de har i framfor infinitivsmerket. Sånn? Og det sånn det det ikke noe unntak der. Det bare de som har i framfor infinitivsmerket. Det fint, men det finnes andre klasser hvor du har det samme. Hvis du blar litt sånn i tabellen som du snurrer rundt, så finner du ut at det det. Det som litt fint å tenke på, det at de fleste verb som i den klassen, det i minst to stavelser. Ja. Så det på en måte ikke så ille å tenke på det. Så hvis du ser videre på reglen for å danne nåtids- eller fremtidsstammen av infinitivstamme, så ser du at der beholder vi ikke i, sant? Vi kutter det ut. Og vi må også tenke på at akkurat i disse to klassene skjer konsonantendring. Konsonantendring, da tenker jeg den konsonanten som ble siste når vi kuttet ut i. Og hvis vi tenker videre, så husker jeg den der læren min om stammetypene. Så hvis du kutter ut, hvis det står i der, så konsonant med to bilder blir da... Det er fremdeles lys da. Ikke sant? Ja. Nettopp. Så hvis vi, altså konsonantendringer, de finner du her i den tabellen på baksiden. Og da hvis du ser trinn 1, det den konsonanten som blir igjen i stammen etter at vi har kuttet ut i. Og trinn 2, det den som blir i stedet for. Så legg merke til følgende. At hvis du ser på 1, 2, 3, 4, 5 første, b, altså endelig b, p, v, f, me, sant? Hvis du sier det selv, eller ser på meg når jeg sier det, så da legger du merke til sikkert at alle disse, for å uttale disse her 5, bruker vi lepper. Sant? Hva jeg gjør for å si b, det stemmer, sant? Hva biter meg i leppen? Sant? Stemmer, altså lukker igjen. Så alle disse her lepplydene, og alle de får L i tillegg. Og du kan jo veldig godt verbe lubit, sant? Og da i første person ental, så bruker man det, nemlig legger L til. Det blir jeg люблю, men resten blir ikke med L. Resten blir bare любишь, sant? Og ok, når vi snakker om det, det var bare, hva slags skjema blir der i trykkskjema i nåtid? Ut fra det vi har da snakket om nettopp. A, B, Lise. Da det C da. Det nettopp, sant? Люблю, og så любишь. Og siden jeg har sagt det to formene, så antar vi at resten blir. Ja. Ok.
Så det var det som var viktig å vite. Jo, når det gjelder andre, så der det jo slik at som hovedsakelig reglene den at du kan bruke den andre hovedting om konsonanten som jeg har lært deg, eller du kanskje har lært andre steder også, men jeg bare liksom repetert det, at om enhver konsonant må du vite om den lys eller mørk, og det har vi brukt her, sant? Eller så om en annen ting, om det stemt eller ustemt, sant? Mm. Sånn at stemte alternerer med ustemte, og altså stemt alternerer med stemt, og ustemt alternerer med ustemt. Ok? Sånn at hvis vi har for eksempel verbet «hadit», opererer bort til lystegn, får vi infinitivsmerke «hadi». Der bort «ien», sitter igjen med «de» som har lys, og så finner vi ut at «de», den jo stemt, sant? Mm. Og da alternerer den med «j», stemt, i første person entall. Og det verbet kan du også bøye sikkert, det blir «hajo», sant? Mm. Men så blir det «hodes». Mm. Da blir det igjen «schema C». Mm. Hvis vi tar verbet, skal vi se, har vi noen flere her som vi kan sette dem i? Nei, ikke her. Jo, nettopp. Vi har verbet «spresit», sant? Mm. Så når vi har operert bort alt sammen, sitter igjen med «spros». Mm. Og så den «se» jo ikke markert for øvrig her i den skjema, at den jo lys, det skal jo være lys. Mm. Men det ikke så viktig her der, fordi at det også gjelder, det gjelder også klasse 5 som vi kanskje skal snakke om i dag. Mm. Men i alle fall, poenget at «se» ustemt, sant? Mm. Og da alternerer det med ustemt «sj». Så, «jeg sprasju», at det «språsjes», etc. Mm. Skal vi se, ja. Det var det jeg ville vise deg. Ja. Når det gjelder verbet, du ser at de fleste det da, har eksemplene «lubit», «hadit», og så finnes det «stroit», og det finnes en stjerne der i tabellen. Da la oss se hva sier stjernen. Stjernen sier «nåtidsframtidsstammen til verb av den typen er lik nåtidsstammen pluss i». Og hvorfor det? Det fordi at når vi fjerner «i», sant, så sitter vi igjen med vokal. Ja. Og da husker du, jeg fortalte det, tror jeg, forrige gang, at når vi da er nødt til å tilføye en eller annen konsonant, så da tilfører vi som regel «i» konsonant, sant? Mm. Så det jo følger det mønstret. Mm. Så da blir det «stroj». Og da blir det «ja, strojo», det «stroish», altså «on han har strojit», etc., etc., etc. Så det om det verbet, om den klassen. Når det gjelder da fortidsstammen, så da ser du at den i den klassen faller sammen med infinitiv. Og da blir det jo «on strojil», «anna strojila», «anni strojili», «anna strojila». Sånn at skjema blir «a». Men når det gjelder trykkskjema i den klassen, så det ikke så veldig mye hjelp å få her av den tabellen, fordi der står det at de kan høre med til alle tre, sant? Mm. Sånn at dette må man da kunne ekstra. Det jo, det må være andre kilder for å finne ut det. Og det finnes sånne kilder. Hvis du bruker for eksempel boken til, altså ordboken til Bjerkov, den russiske-norske, den tykke. Ja. Der står det skjemaer. Okay. Vet du hvordan du finner det? Denne boken? Eller? Ja, denne boken. Jeg har ikke denne boken. Men... Nei, jeg vet ikke. Det var ikke krav fra min side.
eller en gang kan du da tilegne deg den, eller så finner du på nettet. Oh, ja. Så hvis du finner gavarit, for eksempel, altså hvilken som helst farb, egentlig, så, hva ser du der? Gavarit, ja. Hva som helst, ja. Så ser du der fire... Hennes fire B, ja. Så ser du der skjema B. Ok, bare for at du vet at jeg sitter ikke her og finner på ting selv. Skal vi se. Da, ja, da går vi kanskje, da får du kanskje noen verb nå for at vi kan jobbe litt med de. Hvis du tar verb, skal vi se, så du skriver her. Jo, ответить. Ja. Hvilken klasse er det? Jeg trodde kanskje det var fire også. Det, ja, og ganske så åpenbart at det jeg sa til deg, og det vi holdt på med. Så kan du da lave alle de, gjørene, alle de formene. Altså først laver du infinitiv stamme, så nåtid stamme, og så ser du om det er noen alterneringer, og så bøyer du hele greia i nåtid, og et cetera. Mm. Pasjalsta. Da skal vi først ta vekk... infinitivsystemet, da tar vi vekk bare infinitivsmerket, mm-hmm. så er det et vekk i, mm-hmm. Og så i noen tid så tar vi vekk i-en, på en måte. Mm-hmm. Og så kanskje det skjer en slags sånn konsonant endring, mm-hmm. Og det virker som at det kanskje blir ch. Mm-hmm. Absolutt. Utifra det skjer med her. Og da skal det være et vekk sjo. Men for øvrig, hvor har du trykket? Et vekk sjo. Da. Mm-hmm. Et vekk sjo. Riktig. Og før du går videre, hva tror du skjema blir? A. Ja, og det er fordi? Fordi det er trykkbærende stamme i første person. Fordi du ikke fjerner trykket sammen med i-en, sant? Ok, ja. Det er sånn du vil si det. Men det... Ja, ikke sant? Ja, nettopp, men det er egentlig det samme. Det er ekvivalent. Er det ikke det? Sikkert, men bare liksom når du uttrykker det litt annerledes, så kan det være litt sånn andre... Ja, ok. Hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Ja, ok. Mhm. At vet jo. Trykke. At vet jo. Da, det er bra. Og så skal det da være at vet... Da, хорошо, da. Fortsett. At vet ditt. Хорошо, da. At vet din. Da, хорошо. At vet ditt, ja. Хорошо. At vet datt. Tjatt, da. Tjatt, ja. Da, хорошо. Veldig bra. Så når det gjelder da fortid, hvordan blir det? Da er det infinitivs pluss L, så at vi at vi til at vi til at vi til at vi til. Riktig. Хорошо. Da skal vi se. Vi kan ta verbet нравится. Og så jobber du med det. Når det gjelder refleksive verb, du vet hvordan du behandler det, sant? Jeg har fått en slags idé om det, men jeg har ikke tenkt på det systematisk. Ok, systematisk... Men jeg tror at det er sånn at det er sja hvis det ender på konsonant, og så er det oss bare hvis det ender på vokal, på en måte. Det stemmer. Det stemmer når det gjelder de bøyningene riktig. Men ellers så du vet, sant, at du... bry deg ikke om seg når du opererer verbet. Du gjør først alt du skal ha med verbet. Ja, det er det. Det er ja, bra. Ok, da, пожалуйста. Så da fjerner vi infinitivsmerket for å få nravi som infinitivstamme, og så fjerner vi i, og så nrav... og v skal jo bli da... er jo v er leppekonsonant, så det skal da bli en L der. Nrav Nravlo Nravlo, ja, det har jeg aldri hørt da. Men, det finnes ikke du må... Det finnes ikke? Nei, det finnes bare refleksiv form av det verbet. Nravlos, ja. Sånn, ja. Nravlos. Da. Du har ikke hørt den formen. Nravlos har jeg aldri hørt. Men det er jo få folk som sier jo at... Ja, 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 du liker, ja, du liker meg. Nravlos... Tibia? Nei. Tibia?
Ja, det er litt rart å si, ja. Men det er jo mulig å tenke seg kontekst når to damer snakker, og den ene sier at jeg ser at jeg navløs den personen. Den mannen, den mannen der. Det er fullt tenkelig. Det er absolutt mulig. Ja. Ok, videre. Nravlos, og så er det Nravisa. Bravo, молодец. Nravitsa, Nravimsa, Nravitjes. Da. Nravjatsa. Da. Ja, Nravatsa. Nravatsa, da. Jeg må ikke høre «je» der, ellers bra. Da, Nravatsa. Хорошо, veldig bra, молодец. I fortid? Da var det sånn... Da det infinitiv stamme pluss L, da. Eller, ja. Nravil, Nravilsa, Nravilas, Nravilos, Nravilis. Молодец, очень хорошо. Jeg er veldig fornøyd. Ok, men da tror jeg vi lar det ligge den klasse 4, og så går vi over til 5. Når det gjelder klasse 5, så er det en morsom klasse. Hvorfor det så morsomt, skal vi se. Jeg prøver å finne aldri jeg husker å ta med meg lista over disse verdene. Ja. Men i alle fall, ok. Jeg skal prøve å begynne å snakke om det, så kanskje hun husker jeg hvor det ligger. Denne klassen er sånn at den består av verb som alle russiske skolebarn, sånn cirka klasse i 3. eller 4. klasse, går rundt i pauser og pugger uten at. Det er 11 på hvert fortalt totalt. Og det finnes havvis av folk, altså lærere, som laver dikt av disse verbene, sånn at det blir lettere å tenke. Jeg for min del har aldri lært disse diktene, så hver eneste gang jeg skal snakke om det, så prøver jeg å finne, og jeg har ikke funnet det til deg. Men tro meg, det er 11 verb totalt. Og skal sikkert finne det en eller annen gang, så skal dere få det. Men utenom de som folk på skolen punger, det finnes flere faktisk. Så i skolen, i russiske skolen, så kan man da få inntrykk av at det er bare 11 verb, men det er flere som sagt. Pluss selvfølgelig så er det da avledet av de som hører med der. Men se, når det gjelder 5. klasse, så den er jo grønt farget, sånn at den hører med til konjugasjon 2. Men det er ikke så enkelt som klasse 4 å kjenne igjen, ser du. For der er det jo, de fleste ser ut som om de er 1. klasse, sant? Ut fra den siste vokalen framfor infinitivsmerket. Men det er jo forskjellen i hvordan man avleder nåtids-framtidsstammen av infinitivstammen, ser du. Da i stedet for å tilføye i, så derimot fjerner vi den siste vokalen, og så skjer det precis samme som i klasse 4, det vil si at i jeg-formen må vi endre konsonanten. Må vi passe på at den konsonanten som skal endres, den skal endres. Og da, hvis vi ser på eksemplene der som står i klasse 5, kan du betydningen av alle de? Hva sa du? Kan du betydninger av de som er eksempler? Nei. Dushat, det betyr å puste. Det er ganske bra verb, for det er jo å huske oss å kunne. Vidit, det kan du jo. Ja. Da. Stajat. Jeg vet faktisk ikke hva det betyr. Å nei, det er å stå. Det er jo samme verb, etymologisk sett. Stajat. Sånn at, la oss se litt på de. Dushat. Da fjerner vi A, sitter vi igjen med dush, og så blir det jo, la oss se, det blir jo, blir det endring der, eller blir det ikke endring? Ser ikke ut som det blir endring. Hæ? Det ser ikke ut som det blir endring. Nettopp, helt enig. Så når det gjelder dushat, så da blir det som det er. Ja. Så ja, dushu, ты дышишь, sant? Så skjema C. Og
når det gjelder da fortidsstammen, så ser du at den faller sammen med infinitivstammen, og da er det den a-en med trykket på, den blir beholdt, og dermed så i fortid blir det skjema a, sant? Det skal, etc. Når det gjelder vidit, kan du ta det av den? Ja, da tar vi vekk infinitivsmerket, så tar vi vekk j. Og da skal det være, da skal det ikke være noen slags, ja, da er det ikke sånn. Ja. Egentlig så vet jeg det da, faktisk. Ja, nettopp. Det vet jeg, ja. Så der går, det blir til j. Det er stemt, derfor blir j. Og så før du går videre, fortell meg, hva tror du, blir, hva slags skjema blir trykkskjema? Jeg tror det blir A. Absolutt, for den trykkbærende vokalen har vi ikke fjernet i operasjonene våre, sant? Ja. Hør så. Så da har vi vijo, tvijers, tvijers, hør så. Vidjet, vidjem. Vidjet. Og? Vidjet. Nettopp. Vidjet, riktig. Absolutt riktig. Ok? Ja. Da. Ok, og i fortid, hva blir det da, siden vi gjør det jo? Da er det vidjel, vidjela, vidjela, vidjel. Og da blir det jede framfor. Fordi at sånn er det stammen jo. Ja, ikke sant? Ja. Ok, ja, ikke sant? Ja. Så det er litt forskjellig. Ja. Ok, skal vi gjøre... Nå, det var bare det jeg ville fortelle deg i dag om disse to klassene. Jeg har ikke tenkt å fortelle deg flere, og har tenkt å gjøre øvelser. Ja.